Syria en veldig viktig historie, fordi at konsekvensen av den krigen så enorm. Og det har vært en grotesk, brutal krig, hvor ingen av sidene tar noen hensyn. Og det viktig å formidle til det norske folk hva som foregår der. Så ufattelig mange mennesker har det så forjævlig. Så mange barn blir drept, så mange skoler og sykehus blir bombet. Og vi burde jo vært utrolig mye flere fotografer og journalister der for å fortelle det. Det er hjerteskjærende å se mødre bære sine små barn dette siste stykket over grensa. Det var spesielt å se hvor glad et barn kan bli for å få en boks med jus. Ansiktet lyste opp, og de slurpa i seg denne drikken så fort de bare kunne. Men heldigvis, Arild. Så får vi beskjed om at det går bra med deg. Den nok underdekket, og det fordi at det så veldig vanskelig å komme seg inn, og veldig vanskelig å jobbe der. Det jo derfor vi reiser med mennesker som vi stoler på. Mennesker som vi vet ønsker at vi skal få gjort en god jobb. Vi legger jo livene våre i disse menneskenes hender, men de tar veldig godt vare på oss. Vi kjører nå en del bakveier inn fra grensen og inn til Aleppo. Og årsaken til det at hovedveien ikke trygg. Men vi har med oss vester, og vi har med oss hjelmer som vi kan ha på oss når vi kjører gjennom sånne områder som vi nettopp har gjort. Hva det vesten ikke beskyttet mot? Jeg vet ikke. Jeg liker ikke det der, jeg. Det dette strøket likte jeg ikke. Jeg likte ikke det gutta. Nå er jeg kjære. Men nå er jeg liksom. Bare få lyden med det. Jeg hadde jo aldri trodd at jeg skulle oppleve krig. Sånn at vi lærte om andre verdenskrig på skolen. Det var så fjernt. At jeg selv skulle kikke opp på himmelen og se fly, slippe bomber. Bli kjent med mennesker som neste uke er skutt eller sprengt eller skåret hodet av. Høre kuler suse forbi hodet mitt. Ja, det ganske sykt. Men nå har det blitt en del av jobben min. Hvor du? Hvor du? Spesielt da vi skulle inn i Kobani, hadde vi en grensepassering som var litt anstrengende. Så får du en helt sånn mørk natt under stjernehimmel i -2 grader, så sitter det 25 kurdiske unge soldater uten våpen. Og så 2 stykker fra TV2. Så sitter de liksom nede i myren og venter på at tyrkisk politi skal kjøre forbi, sånn at vi kan løpe over grensen. De sa til meg at det var 200 meter å løpe. Det var 800 meter å løpe før du kom til grenseovergangen. Disse soldatene som vi skulle inn med, de hadde med seg paller, også 3 paller, som de kastet over piggtrådgjerdet. Så tråkket de på pallene og så løp de. Piggtråd og gjørme og skyting og roping og sirener og noe sånn passelig kaotisk. På andre siden av piggtrådgjerdet så var det en 2 meter dyp grøft. Som det bare en meter bred. Som vi ramlet ned i, og så skulle vi opp på den andre siden. Og da var jeg inne, da hadde jeg ryggsekk og 11 kilo skuddsikker vest. Og det var ingenting å gripe fatt i gjørmen. Så jeg ble til slutt dratt opp. Og kom over på andre siden og bare, yes, det gikk bra. Og så kom vi inn i Kobani, som jo ligger helt opp til grensen. Der var det, og det var kaldt, og det var mørkt, og samtidig så drev de amerikanske flyene og bombet IS-stillinger rundt byen mens dette skjedde.
Det var da jeg fant ut at da jeg kom opp av den grøften på andre siden, det var da jeg fant ut at jeg kanskje skulle slutte å røyke. For da var jeg rimelig anpusten. Deler av byen er fullstendig ødelagt, lagt i ruiner av bilbomber og artilleri fra terrorherren til den såkalte islamsk stat, IS. Og av amerikanske og alliansens jagerfly som har bombet islamistenes baser og skjulesteder. I gatene ligger ueksploderte granater. Natt og dag krysser jagerfly himmelen på jakt etter IS-terrorister. Amerikansk bombe. Her er røyker fra... I over fire måneder har de levd i bomberegnet inne i Kobani. Da terrorherren IS angrep byen i midten av september, flyktet de aller fleste av de 60 000 innbyggerne over gjerdet til Tyrkia. Men ikke alle. Flere familier nektet å dra, som Nams Kadir. Han ble værende med sin kone og fem barn. Nå bor de i den nordlige delen av byen, sammen med mange andre barnefamilier som heller ikke har kommet seg ut. Hver 15. dag kommer det noen hjelpesendinger med mat og drikke. Det er så vidt de overlever. Yngste sønnen i familien, 7 år gamle Hanoudi, er en redd liten gutt. Noen dager sender IS et 20-talls granater innover området der de bor. Hanoudi har sett både voksne og barn dø. Den lille gutten forteller at de i begynnelsen av krigen måtte rømme fra huset sitt fordi terroristene kom. Nå er byen hans ødelagt, og fremtiden er høyst usikker. Det ser håpløst ut, altså. At verdenssamfunnet har sittet og sett på og tillatt at dette har skjedd, det er et meget mørkt kapittel i verdenshistorien.